Skal ikke pest likevel nå? Når Betty stod til press på blæra min siste timen og sette på scenen, og nå skal du ikke. Kom igjen! Kom igjen og pess! Pess! Hva det du gjør? Hva det du vil? Hva det du venter på? Jeg fant ditt andre tøy. Du sa du må pess. Jeg står her og press. Smekken åpen nå. Jeg venter kun på deg. Nå blir det liv. Røy, røy. Når det blæs på truffa, nå blir det liv. Røy, røy. Og det klamt rundt ballen. Jeg venter mange timer på scenen når vi spiller. Jeg holder igjen, jeg presser på, jeg slipper meg ikke til. Rumpa di, det lukter skit av rumpa di. Men den eneste kompisen jeg har, ja, det rumpa di. Røy, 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 røy. Kom igjen, Bartett! Jeg føler meg liten og bort gjemt iblant. Her i mørk rygg er en som nå forlatt. Tisting!